Oi. Den. Tegner du noe fint? Er det malen? Ja, og sette på korken, så ikke tusen blir syk. Nei. Så flink du er. Hva er det du tegner? Tegner du noe fint? Stor. Den er stor, ja. Tegning. Så er jeg en pusekatt. Har du tegnet pusekatt? Jeg tegner ikke pusekatt. Nei, du tegner ikke pusekatt, du. Vovvov. Skal du tegne vovvov? Nei. Nei? Jeg tegner mamma. Ja, tegner mamma. Det blir fint. Og jeg bør tegne mamma. Ja, hvor flink du er. Gå til å vise mamma. Nei. Jo, skynd deg å vise mamma. Jeg vil ikke vise mamma. Nei. Det er ikke ferdig nå. Jeg kommer litt mer. Jeg bygger etter ikke da. Bare tegne i margen. Bare tegne der er hvit. Ikke tegne skrifta. Nei. Nei, du er flink jente, du. Det er boka til tante. Ja. Hva tegner du, Amalie? Boka. Og boka. Det er boka til tante. Nei. Jo, det er boka til tante. Amalie sin. Er Amalie sin? Ja. Der er det. Den. Det er grønn. Se. Det tegner handa di. Det liker ikke mamma. Amalie sier meg til mamma. Da får du lov av mamma å tegne handa di, ja? Ja. Du gjør ikke det, ja. Det får ikke du lov til. Se! Se det, Tadde! Hva ser du? Se! Oi! Oi, se på den. Må vaske etterpå. Må vaske. Du får ikke lov til det der, vet du. Nei. Nei. Du gjør ikke det. Se! Ja. Se! Du har gjort det igjen. Hei, Amalie. Se! Se det der, Lisa. Se! Få se. Kan vi filme? Kan vi filme han med...